Hallo alle sammen, og velkommen til den første episoden av Solskjærs Eleven. Dette er en serie jeg gleder meg veldig til å lage, og jeg bare bestemte meg for å kjøpe Solskjær. Jeg hadde veldig lyst til å lage en serie rundt han, og det har jeg hatt lyst til helt siden FIFA kom ut, og han var en av legendene. Dere ser på skjermen nå reglene, hvordan jeg får coins, og jeg skal bruke coins. De coinsa jeg får på en måte er Martin coins, hvis jeg kan kalle det det. Det er coins som jeg bruker til å kjøpe spesiallagde pakker, som jeg skal gjennomgå i butikken senere, når vi til slutt skal åpne noen pakker i denne episoden. Dere ser, for mål med Solskjær så gir det 50 coins, for seier så gir det 100 coins, og hvis jeg klarer å få et hat-trick, så gir det 100 coins til. Så det kommer sikkert til å ta en stund for dere til å skjønne konseptet, men jeg tror det skal gå greit. Det er om å få det beste laget og klare å vinne første divisjon. Jeg har kanskje tenkt å kjøre litt weekend league, litt sånn da. Rett og slett prøve å bygge det beste laget. Hvis vi hadde klart, hva skal vi si, 200 likes på den første episoden, så bare kjører vi på videre. Det er desember, 1. desember i dag. Men jeg tror vi egentlig bare setter i gang, ja. Det er en velkomstpakke her, som står at inneholder 3 norske spillere, 2 fra Premier League, 1 fra Bundesliga, 1 fra Serie A, 1 fra La Liga, og 1 fra Ligue 1, og 1 Inform, faktisk, samt 3 lånespillere på benken. En av de er legende. Så det er en veldig sånn miksa startpakke. Men jeg tror jeg bare åpner den, og så ser vi. Ok, her har vi laget. Kameni i mål. Åh, det er til og med, det er veldig dårlig kjemi her, men det er noen linker her. Kameni, Alex Vidal, Nkolo, Fermalen, og så er det Meling. Ja, Meling. Birger Meling, tror jeg det er. Eric Dier, Kevin Campbell, Jone Samuelsen, Adam Lallana, Thomas Lene Olsen og Solskjær på topp. Bare se på den nydelige karen på topp, og for så vidt også som manager. Kan vel få litt mer kjemi, tror jeg. Også, ja, jeg glemte helt benken her. Åh, Carragher, faktisk. En Liverpool og en Manchester United-legende i samme lag. Jorginho, Abubakar, også noen random Ronsen-spillere. Ja, ok. Hvis jeg setter inn på Åh, 87 kjemi, det er, jeg vil absolutt si meg fornøyd med tanke på at dette er et startlag og alt. Da tror jeg egentlig at bare setter i gang kampene i 10. divisjon. Og for dere som digger karrieremodus, West Ham-karrieren er ikke over, langt derifra. Jeg har nye episoder som kommer ut straks. Episode 3 blir sånn cirka som vanlig sånn 10-15 minutter. Men jeg vurderer å lage de 25 minutter lange. Ikke så mye redigering, men 25 minutter lange. Men gi meg en mening om det i kommentarfeltet. Fortell meg også hva du syns om denne serien. Legg gjerne igjen en like, som sagt. Og forresten, før jeg startet å åpne pakken her, så kom det jo opp den beskjeden om den, det laget fra Brasil som havna i flykrasjen. Og alle tanker går til familiene deres og venner og pårørende. En fryktelig tragedie. Og jeg har valgt å hylle dem som veldig mange andre ved å bruke draktene og logoene deres. Oi! Han har faktisk et veldig sterkt lag. Mange Dortmund-spillere. Han har 2 bransjespillere da. Han har Burki, Olsson, Bartra, 2 bransjespillere som jeg ikke vet hvem er. Gonzalo Castro, Røde, Kagawa, Schürrle, Dembele og Adrian Ramos på topp. 4-3-2-1, som er en veldig god formasjon. Jeg har ikke brukt den formasjonen jeg bruker selv nå, så jeg er litt spent på den. Jeg har hørt veldig mye bra om den. Solskjær. Kom igjen, Solskjær. Ja, så taper du mot den svenske. Kom igjen, da. Å, Solskjær. Solskjær. Der! Solskjær! Å, ja da! Ole Gunnar Solskjær!
Der kom første skåringa. Se legenden, bokstavlig talt. Lallana. Lallana. Det er en god redning fra Burki. 1-0 til pause. Jeg vil si at jeg er egentlig ganske fornøyd. Har kjørt over han, mangler litt når det kommer til sjanser. Jeg kommer ikke helt til så mange sjanser som jeg burde gjort. Og så tar du der, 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 der. Rainbow. Tenk hvis den hadde gått over han. Nei, hva er det du driver med der da, Carragher? Hva er det vi driver med her nå da, gutta? Tusen takk, Kameni. 1-0 i første kampen i 10. divisjon. Dette er ikke bra nok, ass. Jeg går offensivt. Jeg vil ha minst et mål til, ass. Jone til Dyer. Solskjær. Solskjær. Solskjær med sin andre for dagen. Bra, Kameni. Bra, Kameni. Han kan løpe med Dembele, ja. Rekker vi? Ikke kast ballen dit, da. Ja. Da blir det 200 poeng for første kampen. Og så har selvfølgelig Dyer klart å pådra seg en skade. Jo, er ikke det fantastisk? Og han er ute i to kamper, ja. Jeg har et kort. Så vi får én kamp hvor han ikke har skada. Og så tar jeg inn Jorginho. Ok, han har et veldig bra Premier League-lag. Bortsett fra at han har Rufier i mål. Amrabat ser veldig farlig ut. Han har Rufier, Pied, Ogbonna, Zuma, Masuaku, Dyer, Pereira, Van Ginkel, Bolasi, Amrabat og Abel Hernandez. Spill 4-4-2. Kontringsformasjon med raske spisser. Vi får se hvordan dette går. Se på løpet! Se Solskjær! Solskjær etter 2 minutter! Det er sånn Solskjær kan gjøre. Bare se på den skåringa der. Se på det løpet. Det er så perfekt. Det er så Solskjær. Iskald i boksen. Perfekt start. Lana. Lene Samuelsen, faktisk. Det var en ny variant. Strålende tilbake til Lallana. Det var et veldig dårlig valg. Ha ballen igjen. Plassert skudd med venstre. Det er nesten. Det er nesten Ole Gunnar. Lallana. For et mål av Adam Lallana. Nydelig mål. Jeg tenkte først skal jeg ta plassert skudd i lengste, men bestemte meg for å prøve et hardt skudd i nærmeste. Jeg kan ikke si noe annet enn at det der er et strålende mål, og 2-0. Så dere det mønsterangrepet der fra... Han er kanskje ikke så dårlig som jeg skal ha han til å være, eller ja. Kamp. Prøv da. De went! Ok, nå kjører vi her. Der! Solskjær! 3-0. Jeg vil si at denne kampen bare er ferdig, men det er over en omgang igjen. Og kan score masse mål. Akkurat det vi trenger nå i starten. Den er på ball. Yay. Ikke gi han. Så gir han gult kort. Kan jeg få se den reprise? Nei, vel. Kom igjen, Jone. Du er på egen hånd nå. Kom igjen. Ai. Det må være gult kort, det òg. Vær så snill. Kødder du?! Nei. Kom igjen. Jone! Så bommer du! Kom igjen, Lene Samuelsen. Nei, slutt å si Lene Samuelsen. Det er ingen som heter Lene Samuelsen, Martin. Jorginho Jeg vet ikke hva jeg sa der, men jeg bare fikk ikke ballen. Ikke bli skada nå, Solskjær. Da drit i. Kutt ut. Ok, og så ikke Vet du hva? Bra, Kameni. Jeg trenger ett mål til med Solskjær, altså. Så er det en fryktelig Solskjær. Skal du gå hele veien? Det kan du gjøre! Og setter den i lengste med utsida! Og første hat-tricket. Jeg vet ikke hva jeg skal si. For en scoring.
Solskjær, Solskjær, Solskjær. Og der, der skårer du ditt fjerde mål for kampen. Solskjær er on fire. Og der får vi en rage quit. Er ikke det strålende? Og det blir da, vent litt, han skårte fire mål. Det vil da si 400 poeng. Solskjær fikk seg som sagt en smell, men ta det med ro. Vi kjøper skader til han, eller skadekort til han, eller hva dere nå enn vil kalle det. Og Carragher spiller nå sin siste kamp. Dyer er tilbake på laget. Sånn, der er vi tilbake med gutta. Og kliner til med en kamp til. Åh, han har et såpass bra lag, ja. Han er en som heter Rio i mål, vet jeg. Rio. De Ambrosio fra Inter. Sivok har han, Rabiot. Han har Ruiz og Susaeta. Det er det eneste jeg kjenner igjen. Veldig dårlig lag. Kevin Campbell med skuddet. Åh, han blæste den over. Lallana. Hva driver jeg med der? Åh, det ble en fin touch. Åh, Thomas Lene Olsen. Ikke Lena Samuelsen, som sagt. Solskjær har ikke noen bra frisparkstats, men vi prøver. Ikke det beste frisparket jeg har tatt. Ikke blant mine topp tre i år, vil jeg si, men jo da. Lov å prøve. Solskjær. Bare se på skuddet hans. Jeg tuller ikke, det er bare innstilt mot mål. Det er svakfoten hans, jeg tror han har 4-stjerne svakfot. Den er bare ladet mot krysset. Campbell, Lene Olsen. Åh, det er ikke offside heller. Det er strålende. Og det er Solskjær med to. Igjen. I det jeg skal slå passningen, så er han i offside. Og så stikker han, trekker han seg tilbake. Havner ikke i offside. Spiller ballen igjennom. Og så er det Solskjær. Åh, kom igjen, Carragher. Åh, for en takling. Vet du hva, Carragher? Jeg har ikke vært særlig imponert over deg hittil, men den der, den skal du ha, altså. Åh, Solskjær, skal du få hat-tricket ditt? Nei, hva? Jeg holdt på å si, ja, der. Men, nei da. Til Solskjær, og der står det 3-0. Enda et hat-trick, ja da. Åh, kom igjen. Kom igjen, Thomas Lene Olsen. Du kan gjøre det, ja da. Du får ditt mål denne episoden, du også. Strålende liten chip. En liten dink, som de sier i Storbritannia. Og 4-0. Ja, bra. Bra. Spiller vi fin fotball her. Se på det her. Se på det angrepet. Og så tilbake til Solskjær. Og så putter. Det er Kameni som gjelder, altså. Det er kun én keeper som er sjef her i dag. Wow. Ok, da kjører vi igjen. Kom igjen da. Og litt bodyfaints og slikt. Og se skuddfinta. Se skuddfinta sitter. Og Kameni. Hva er det du driver med? Nei, slutt da. La keeperen min score. Lene Olsen, Solskjær. Og så skårer du der. Takk. Enda en 5-1-ledelse etter moment i hvert fall. Kan ennå at det blir seier. Åh, kom igjen, Solskjær. Se på farta på Solskjær, da. Se på Solskjær! Åh, han skårer sitt femte. 6-1. Se den skåringen der. Se på det arbeidet han... Hvordan får han ballen der? Solskjær er fenomenal. Thomas Lene Olsen til Solskjær. Se her. Bare se vekk. 5-0, Solskjær henter ballen igjen. 11 skudd, 5 mål. 6-1, og det gir oss da 3-0-0 og 9 poeng i 10. divisjon. Og hvis vi bare tar liten skikk på statsa til laget, så er spillestatistikker 3 kamper,
11 mål og 1 assist. Det vil la oss si at Solskjær skårer nesten 4 mål per kamp. Sånn, da er episoden ferdig. Nå sitter en liten etterpåklok Martin her, fordi at jeg har nå redigert så å si ferdig episoden. Og jeg hadde tenkt å spille en avslutning på slutten, fordi at jeg ikke rakk å gjøre det i går. Det tok opp. Men som dere så ble åpningspakken klippet borte. Så jeg vet ikke hva som skjedde der. Men Solskjær står med 11 mål på 3 kamper, som dere ser. Og jeg håper virkelig at dere likte denne videoen. Jeg har satt veldig mye arbeid, lagt ned veldig mye arbeid ned i denne videoen. Jeg håper at dere legger igjen en like, kommenter noe i kommentarfeltet, og abonner hvis du er ny på kanalen. Ingenting hadde betydd mer. Og jeg har så lyst til å bare nå 3000. Det har vært mitt store mål. Så del videoen med vennene dine, familie, folk du kjenner, folk du ikke kjenner, og så snakkes vi neste gang. Ha det bra.